Representanter fra kommuner, organisasjoner, ungdom og frivillighet deltok på dialogmøte for Viken fylkeskommune i Bærum rådhus 15. november. Ordfører i Gol, Heidi Granli, mener kommunene i Nye Viken må læres å bli bedre kjent for å få et bedre samarbeid i sammenslåingsprosessen. For å få til et godt samarbeid, så tror jeg at vi må bli kjent. Vi må sørge for at Viken kjenner til hvem Hallingdal er, hvor vi driver med og hvor vi kan bidra med inn i Viken. Og så tror jeg også at vi som Hallingdal må bli kjent med Viken sitt totale potensiale. Og det blir kjempespennende fremover. Jeg tror vi har masse å hente. Det viktigste for oss blir å vise hvor vi kan bidra med i den store helheten. Og så tror jeg samtidig at det blir viktig for oss å forstå hvor en kan få til i en stor region. Altså ikke se på utfordringsbildet, men heller kraften i det å være en del til noe større. Ingjerd Erika Eid Skjerven fra Ungdommens fylkesting i Buskerud har klare tanker om hvordan Viken-politikerne og ungdommen skal få til et godt samarbeid. Jeg tenker at for å skape et godt samarbeid mellom Viken-politikerne og oss ungdommen, så er det viktig at vi begynner tidlig i prosessen, allerede så fort som mulig. At man setter seg sammen, har god tid, ikke at det skal være noen hastemøter, men at man går sammen gjerne over et par dager, setter seg i grupper og jobber godt i prosess, der man virkelig får reflektert sammen politikere og ungdom. Jeg tror vi ungdom kan bidra med et nytt syn på ting. Vi kan bidra med mer innsikt i saker som de politikerne lurer mye på, spesielt i forhold til samferdsel og utdanning. Ole Haabet, fylkesordfører i Østfold og nestleder i Fellesnemnda, mente dagens samfunnsdialog har båret frukter for videre samarbeid på tvers av fylke- og kommunegrenser. Vi har hatt plenumsoppsummeringer her som har gitt mange innspill. Administrasjonen har skrevet så blekket har spruta. Jeg tror det har vært en både fruktbar dag for oss som har bedt om denne deltagelsen. Og vi har fått mye vi kan ta med oss i videre prosesser. Og så har vi også sett at det er ting vi kunne gjort litt annerledes. Men dette er den første samfunnsdialogen vi har innenfor Viken. Og det er kjempespennende å sette i gang med dette arbeidet.